Det här är jo en skole for folk som har jobbet i oppdrett og kommer ikke rett fra skolebenken. Jeg tror det passer næringen veldig bra med et sånt fag eller studie som det her. Alle som har søkt på studiet her går jo inn med samme intensjon, og det er om at de vil lære. Men når alle har samme mål, det å ta næringen videre og lære mer, skaper det et veldig bra miljø. Når jeg søkt, så visste jeg ikke hva jeg gikk til. I dag så vet jeg jo hva jeg går til, og det er kanskje en til grunn av at jeg søkt en gang til nå og skal ta et fag til.